tanker. Gjøre alt som jeg kan og vil, og bruke tiden som manker. La meg drive med. Jeg er en fjortis fra Gartus. Han liker komediefilmer og koding. Han har lenge tenkt på hva han skal bli når han blir stor. Han har nå bestemt seg for å bli helt kjent. Jeg skriver en bok. Du gjør det, ja. Du skriver. Skriver. Du skrever.